så henvender jeg meg til deg som skal bli den nye sjefen vår. Her også er det et veldig bra fagmiljø. At vi er stolt av arbeidsplassen vår. Og så har vi et veldig godt tverrfaglig samarbeid som vi er veldig stolt av. Mm. Vi opplever at vi har fått økt kompetanse på mange områder. Og vi ønsker oss en overlege som er faglig engasjert og som er opptatt av å videreutvikle fagmiljøet her. Et bra miljø her og en god tone. Vi er veldig opptatt av å sikre en god pasientflyt og ikke minst å ha sikre pasientforløp. Mm. Det som lederen sier at svaret er ja, hva er spørsmålet? Og jeg synes egentlig at vi er litt der. Jobb hos oss! Yay! Her er det fint å være. Vi ønsker oss en person som vil være med på å utvikle en bærekraftig fastlegeordning og en kommunal legetjeneste. Her har du muligheten til å påvirke og være med der ting skjer. Vi har hatt et godt samarbeid med kommuneoverlegen gjennom samarbeidsutvalget og allmennlegeutvalget, og vi har også et kvalitetsutvalg for legevakta, der vi tar opp aktuelle saker. Sandefjord er et fantastisk sted både å jobbe og bo. Masse fine utfordringer og masse fine mennesker. Dette er stillingen for deg. Velkommen til Sandefjord. Her vil du få en unik mulighet til å utvikle fastlegeordningen og den kommunale legetjenesten. Du vil jobbe tverrfaglig ut mot sykehjem, helsestasjon, fastlegeordningen og legevakt. Dette er spennende. Det er et svært godt arbeidsmiljø på Sandefjord Medisinske Senter, som du har ditt daglige virke som kommuneoverlege for kliniske legetjenester. Jeg anmoder deg til å søke på stillingen. Sandefjord Medisinske Senter er kommunens mest moderne helsebygg. 11.000 kvadratmeter med intermediær, rehab og lindrende avdelinger. Her finner du også legevakt, frisklivssentralen, ergofysioterapi, lærings- og mestringssenter. Vakre uteområder, terrasser med flott utsikt, funksjonelle gode pasientrom, varmtvannsbasseng, gode kurs- og konferansefasiliteter er stikkord for SMS som har blitt et kjent landemerke i byen. SMS har gjennomgående moderne tekniske løsninger og programmer. Dette gjør at mange byråkrater, fagfolk og politikere besøker SMS for å hente inspirasjon på å lære.